Søndag 4. oktober klokken 19 arrangerer Trøndelag Teater stor støttekonsert. Og inntektene går til Røde Kors og deres hjelp til flyktningene. Men hvis du ikke kan komme, så kan du fortsatt bidra ved å sende en SMS til... SASAMAS. Hva? SASAMAS, sier vi i Trøndelag. Det er lettere å forstå det. Kan du sende en SMS? Det 2272, det går litt langt krek, så tenker vi skal se det litt sånn fortere. Det er viktig å få fram budskapet. Ha billett.